Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars. I dag tenkte jeg skulle ta litt inspirasjon fra en gammel Vlogmars-video som han Vovmar har laget, og snakke om hvorfor jeg fremdeles er på YouTube. Fordi jeg har jo snakket om at jeg har liksom hatt min storhetstid, og at jeg får mye mindre views nå enn tidligere, og sånn der type ting. Og noen kan kanskje lure på, hvorfor holder du på ennå? Hvorfor er du her egentlig? Hva har du å hente til det her, liksom? Du får jo ikke så mange views lenger og sånn. Og det jeg tenker, det er litt sånn at jeg har det faktisk ganske artig med å holde på med YouTube, og jeg har holdt på med det så lenge at det liksom, hvis jeg skulle ha kuttet det ut, så vet jeg ikke helt hvordan livet mitt har vært i. Altså, selvfølgelig, jeg legger ikke ut så mye videoer for tiden, men jeg går jo fremdeles og tenker på det mye, jeg tar jo streamer innimellom, jeg lager video, jeg gjester til andre folk, litt sånn der type ting, så det er fremdeles, altså hvis man skulle ha tenkt sånn logisk, liksom bare sånn tid brukt mot penger tjent for eksempel, så er ikke det her veldig lønnsomt. Men det er ikke derfor jeg holder på med det. Fordi at jeg begynte med YouTube liksom, for å utfordre meg selv litt, og se om det var en ting jeg likte. Og det gjorde jo også at jeg ble mer komfortabel med meg selv. Det ble sånn at da føltes det litt mer ok å game, for eksempel. Fordi at det føltes litt mer produktivt ut. Og jeg kunne liksom nørde om diverse spill og snakke om det og oppleve det med andre folk via liksom YouTube-videoer og streaming. Og det gir meg faktisk ganske mye glede. Så jeg vet ikke, jeg kan ikke si at jeg liksom har kommet til å lage videoer liksom hele mitt liv og sånn der, men jeg trives veldig godt med det. Altså noen ganger så kan jeg jo gå lei og si liksom, skulle ønske jeg ikke trengt å bruke tid på det her liksom, eller kanskje til og med at jeg skulle ha hatt mer views, er det egentlig liksom verdt liksom, når jeg får 100 views. Men det er liksom, jeg vet ikke hvordan jeg kan forklare det. Det er noe artig liksom med å lage noe som andre ser på. Og selv om det liksom ikke er så mange som ser på det lenger, så er det fremdeles veldig artig. Så jeg vet ikke, altså hvis ingen har sett på det, så har det blitt en annen ting. Men jeg har enda liksom den der lille faste kjernen med folk som ser på videoene mine. Og det gjør det jo også litt artig. For selvfølgelig å rope ut i et tomrom er jo ikke så veldig interessant. Har jeg fått liksom en view, og det har vært mor min liksom, så har det ikke vært noe jeg ville fortsatt med i mange år liksom. Men jeg vet ikke. Jeg trives med det. Jeg er ikke her for pengene, liksom, selv om det er kjekt med peng, sånn, selvfølgelig, men det er ikke det som er hovedfokusen. Og det tror jeg kanskje jeg har bevisst også, bare ved at jeg enda er her, selv om jeg, med unntak til liksom, donasjoner og Patreon og sånn der, tjener ikke noe på YouTube. Akkurat nå er jeg ganske heldig at jeg har noen Patreons, da, som er måtte se på jukselappen min. Koffein, Tedro og Sara. Dere er veldig, veldig awesome. Jeg tenkte at dere er veldig, veldig takknemlige, men det er jeg som er takknemlig, ikke dere. Så, ja. Ja. Sånn sett, da dekker jeg i alle fall de utgiftene jeg har når det kommer til redigering, som igjen gjør at jeg kan spille mer, siden jeg får mindre vondt i armene. Sånn går det ting da. Så det er jo veldig greit. Så jeg vet ikke. Og selvfølgelig får jeg mer views en eller annen gang i tida, eller noe sånt der, så er det ok det også. Men det er liksom, jeg er ikke her for pengene. Jeg er her for min egen del. Det er litt egoistisk å si. Men vi er alle egoistiske, egentlig. Alle valg vi tar, ifølge sosiale antropologi, er tatt av egoistiske valg, eller egoistiske ønsker. Så jeg er litt egoist, jeg er her for min egen del. Så det er jo greit. Og om noen har lyst til å se på det her, det er bare en bonus for min del. For
Det gjør det enda artigere for min del. Og jeg håper at dere også synes det er artig. Ja. Så husk at vi har en konkurransegående. Det blir trekning 1. april. Det du kan vinne er Torchlight 2 og Left 4 Dead 2. Det er to litt eldre spill, men de er bra. Så det du trenger å gjøre er å kommentere på videoene som vi har lagt ut i Vlogmars. Og jeg har en spilleliste, så det er veldig enkelt å gå gjennom. Og det er ett lodd per video du kommenterer. Så det er ikke noen mulighet til å spamme kommentarer, og så får du masse lodd da. Men en kommentar per video, da kommer du langt for å si det sånn, for det er ikke så mange som har kommentert. Og så får jeg bare si takk for at du så på, og ha det bra!